etter hvert mye, mye raskere over føttene dine, og så stivner du. Stiv som en stokke var jeg ikke. Du var ikke det. Men nå skal jeg bare det. Ja. Men så der, ja, så hvis du bare har... Dette en ny dans. Det en ny mulighet for å blanke ark. Kom igjen. Nå skal det jobbes. 1, 2, 3, første, hopp det. Så jeg driver, skal da prøve å bli trygg på parketten i løpet av en uke. Quick and quick, quick. Nå gjorde du ikke quick, quick. Quick and quick, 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 ut. Bra. Jeg velger å tenke at nå kan det bare gå oppover. Kan Inge-Lise Hansen og Lars-Alexander Wielsrud komme til dansegulvet for sin quickstep? Alexander. Så fint. Er du fornøyd, Inge-Lise? Jeg hadde det i hvert fall gøy. Ja, det er det viktigste, Trine. Altså, du virker jo mye tryggere i dag enn du gjorde forrige uke. Allikevel så blir det liksom litt sånn fornusselig. Det blir så pent. Det er riktig du gjør trinnene dine, men det mangler liksom det der ekstra trøkket. Du er så flink når du er på TV verbalt og si hva du mener, liksom. Så hvis du kunne få det ut i dansingen, så tror jeg vi hadde appreciated it veldig mye mer. Ja. Ja, jeg kan bare følge opp det Trine sier, men du var definitivt tryggere på gulvet i dag, og du sto også bedre over beina dine i dag enn det du gjorde forrige gang. Så hopp å si fra liv og ned, så synes jeg så en del bra ting. Opp i skuldrene så ble det litt opphengt, sånn at hvis du hadde fått ned skuldrene dine, så hadde det blitt enda bedre. Så overall så var det sånn midt på treet. Vi gir en stor applaus til Inge-Lise og Lars-Alexander. Men en nusselig quickstep, det må da være veldig bra. Og så er det viktig å ha det gøy. Det er det aller viktigste med Skal vi danse, og dette her er en skikkelig leken og morsom quickstep. Og hvis du vil se Inge-Lise og Lars-Alexander videre i Skal vi danse, ja, da må du stemme på dem ved å bruke nummerne som står på skjermen nå. Ja, Inge-Lise, dommerne sa at det var mye tryggere nå. Hvordan følte du selv at det gikk? Jeg var tryggere, men de vet jo ingenting om min personlighet i dans. Dette er jo helt nytt for meg. Jeg føler meg kjempemodig, jeg som har gjort dette. Ja, ja. Da skal vi høre hva dommerne sier om det. Ja, mine damer og herrer, la oss se hva dette motet betyr i tall. Her er dommernes poeng. Trine Delikleve. En opp fra sist, 5. Tor Fløysvik. 4. Karianne Stensen Gulliksen. 5. Og Christer Tornell. Og 5. Det var dommerpoengene, men Inge-Lise og Lars-Alexander trenger også din stemme for å unngå å havne i danseduell. Send tallet 3 til 26400.